akkurat kommet tilbake til Gudvangen. Endelig. Befinner meg nå her på Gudvangen camping. Og det er jo her jeg skal fiske et par dager nå. Slene her på campingen. Og nabogården som ligger helt tett inntil her, det er jo der familien min er fra. Så det å komme tilbake hit og få lov å fiske her i elva, og ja, bare det å komme tilbake til det greiene her, det er noe jeg aldri blir lei av. Det er noe jeg vokste opp med også, det å komme tilbake. Ja, Nærøydalen er alltid spesiell å komme tilbake til. Med sitt ville og majestetiske landskap, og elven som renner krystallklar gjennom dalen. Jeg var bare noen måneder gammel ved mitt første møte med elven. Faren min tok med meg ned til elvekanten. Det å gå i de historiske fotsporene. Her har mange historier blitt født. Og jeg vil være en del av det å skape nye. Elva har i nyere tid blitt en stor del av meg. Og klarner det opp, letter det litt her, kommer fjella fram, og er helt unikt område. Nå går jeg mot Nyølen, flott strekk som ser vi får lurt en ørret igjen. Fjella blir synlig. Jeg har vært der så mange ganger før, men jeg blir jo aldri lei. Kan ikke bli lei av sånn majestetisk natur og omgivelser som man har her. Jeg var jo her på åpninga 1. juli. Tommy var med og tenkte at dere må jo se litt grann hvordan det gikk for seg. Lilla hummer. Blåskjell og reker. Ja, men nå får vi se om vi får laks. Jeg kan heller begynne å ete det i stedet for. Ja, håper det. På porten her. Hva er koden var igjen da? Hører elva bruser, ja. Ja, tida går fort nå. Ja. Det er du som er overheit. Koga? Nå får jeg noen pinnfolk snart. Så, Hæ? Nei, ikke midt i... Det er vakan. Hæ? Ja. Midt i strykket. Ja. Å, det er svære steiner. Da tar vi og parkerer her nede. Det er bare å kjøre helt ned her. Ja, jeg pleier å stoppe her. Der. Der var vi. Tida kommet. Det er 1 minutt igjen til Nærøydalselva åpner. Og vi har sett såpass mye fisk at jeg tipper at det kommer til å ta veldig kort tid. Så sitter noe igjen. Så nå er Tommy bak kamera. Ja, han fikk viljen sin nå da. Ja, vi trakk om det. Jeg har litt dårlig samvittighet for at Tommy er jo gjest her.
Jeg har jo opplevd det her før, men ja. Da var klokka midnatt. Nå skal vi se om han drar den på med en gang. Der satt den. Ja. Da går vi unna. Og hold igjen, Ole! I helvete! Ole, ole, ole! Jeg har denne. Jeg har kontroll på den. Det er deilig. Det er bra. Ja, den er ikke så stor. Det er den ikke. Det er fin fisk. Fin fisk, Ole. Hæ? Fin fisk, kan gå, du. Ja. Hei. Nydelig. Ja, har du info da? Første fiske. Det tok ikke lang tid, det. Det skal være lagt på mange kilo var det. Her da, Tommy. Ja da. Måtte filme med mobilen, ja. Ja. Litt dårligere kvalitet, men den spiller vel ikke noen rolle. Ja. Fullvært. Ai, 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 ai. Bare rygger den inn. Nydelig fisk, vet du. Goodbye. For det var ikke noe ordentlig drag i flua før det kom ned der. Da. Nei, det var første Nærøydalslaksen. Det er jo det. Det var ikke mange kast av det der. Det er ikke det. Han tok skikkelig fint. Det Satt var godt på en Sønderøy, selvfølgelig. Dette var en svart og hvitt sønderøy. Ja. Det her blir noen fine dager, Tommy. Ja, så tror jeg det blir bra. Da orker vi ikke mer. Så nå Tommy her nå åpner bommen. Skal vi bort på hytta? Da har Ole dratt på en. Vi så fisk her i stad. Han hadde tak i en, og jeg hadde tak i en. Ja, denne jeg hadde på enhåndsen, det. Og den mistet jo en i stad. Ja. Det var bare et tidsspørsmål når begge to har vært borti fisk. Det her er så grisedeilig. Åh! Fytti helvete. Ja, fy faen. Det er deilig.
Nå skal vi ta den. Den blør dessverre veldig. Se på den. Så den må vi ta. Og vi skulle jo ta en av grunneieren, så da... Da er det egg og bacon på gang. Tommy som er kokk. Ja, jeg er kokk i dag. Eller det pleier å være det hver gang, for vi har jo ikke peiling. Nei, men jeg har egentlig det. Jeg har bare sagt bestandig at det ikke... Men skal du si at nå er det en slutt på det? Ja. Nå skal du få opplæring. Skal jeg få opplæring? Jeg blir oppvart fremover. Jeg tror jeg går ut mens leken er god. Så her er vi da. Her er jo hytta på Gudvangen camping. Stengen er rigget på bilen. Det ligger regn i lufta. Det er jo unik utsikt her. Ja da, vi eter litt nå før det smeller, ja. Nå er det jo fredning i elva, så det er litt deilig egentlig. Da får følene roa seg litt, og vi kan roe oss og få litt orden på ting, lage mat. Og så er det så deilig, for at det er jo Tommy som alltid lager mat. Jeg oppi her da. Her er det mye gamle greier. Det er fra jeg var guttung og fisket laks. Det er gamle flyr, ja. Det er du som har begynt. Ja, Ja. dette her brukte Drammensvær før. Når jeg var sånn 12-15 år gamle, så brukte vi dette her. Satt og bandt sånne store enkeltkrok her. Det er kult. Enkeltkroker er jo... Ja, ja. Vi ser, skal vi se med... Se. Fine gamle røst i rett. Ja, dobbeltkroker. Dette skal jeg ta på Numedalslågen i år, dette. Eller har den der flua du fikk fisk på her om dagen da? Har hun der da? Jeg tror jeg har en et eller annet sted her. Det var den der... Der. Det var den jeg brukte opp i Surna, ja. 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 Noen gammelt speihekkel på den og... Ja. Elsker jo måten de enkeltkrokene går i. Ja, det er mye gammelt. Ja, kult. Fluer skal vi bruke da? Gamle, se på dette. Ja, fine. Det var den tida han var god til å binde fluer, da. Det er det nok ennå. Litt mindre øl. Ja. Ja, gjerne hvis du tør å gå langt i fluen. Det var så stort. Da jeg tenker jeg har en sterk.
hvit ørret, den har blitt kakka. Den skal med opp til Halstinna på gården. Så lovet hun er fin. Ja, da er det på tide å takke Nærøydalen for i år. Det er jo hele august igjen, men jeg har så mange andre planer i år at jeg skal ikke flere turer opp hit. Det er alltid dritt å tenke på at ikke jeg skal tilbake hit før, ja, nå blir det et år til neste gang, litt under et år. Åpningen vår så hadde jeg med meg Tommy. Han har jo aldri vært i elva før, og er det en ting som gleder meg, og som betyr litt for meg, da, det er nettopp å ha med nye folk hit. En ting er at de får fisk her og opplever den biten, for det er jo helt rått. Men det er noe med området her. Og for meg så er det veldig vanskelig å formidle og beskrive den feelinga å stå langs den elva her, ved å vise dere film av de fjella her. For du får ikke det samme. Ja, jeg klarer ikke å få fram den magien da, med de fjella. Fjelltoppen her er jo godt over 1000 meter høye. Det er fossefall, nydelig elv som renner her, og det er noe helt eget å gå og fiske her. Så da... det her liker jeg ikke. Men alt har sin tid. Så tida har kommet nå for å takke Nærøydalselva, Nærøydalen for i år. Jeg må jo innrømme det at jeg føler meg veldig privilegert som har den muligheten til å komme og fiske her hvert år. Der føler jeg meg veldig heldig. Jeg har jo sagt det før, når det kommer til fisking av det jeg formidler og det, så er det 2 plasser jeg vet om som får meg til å glemme alt annet i verden, og det er Møn i Danmark. Den er det flere av dere som ser på nå, tenker jeg, som er klar over. Men så er det her i dalen. Og akkurat i Gudvangen, Nærøydalen, så er det ikke kun når jeg fisker at det er sånn. Her nyter jeg å komme tilbake til år etter år, innom gården som familien min er fra, campingen til Lene, Gudvangen camping, butikken, ikke sant? Det blir sånn at man får et forhold til en plass man har vært og besøkt siden man var liten. Elva her var jeg jo med faren min jeg bare var noen måneder gammel. Og guttungen min, han var her når han var 14 dager gammel. Så hun jeg var gift med den gangen, mora, hun var sprek som ble med opp hit da. Men dere vet, laksefiske har ingen grenser. 1 dag gammel, 14 dager gammel, noen måneder, det spiller ikke noen rolle. Blir man født inn i den lidenskapen her, så er det gjort. Noen mener at livet blir ødelagt. Andre kunne aldri hatt et bedre liv. Uansett, livet blir som det blir, men å ha den lidenskapen innenfor det fisket her, ha de mulighetene til å fiske med sånne omgivelser, det er helt unikt. Så takk for i år, Nærøydalen. Takk for at dere så på.